Oj, här var det fint. Och här är det fint. Ja, men det var ju stycket här, eller? Du, patchhamar du nettopp trä? Du är inte så väldigt handy, du vet det. Det är handy? Nej, jag är inte så väldigt handy, eller? Nej, det vill jag inte påstå. Jag vill inte säga egentligen att generationen vår generellt är så väldigt handy. Altså, før i tida så klarte de jo liksom å felle tre og sånn uten øks og sag og hele pakka. Jeg tror jeg kunne klart det. Du kunne klart å felle et tre? Uten verktøy? Uten sag? Uten øks? Uten øks. Nei. Og jeg tror jeg kunne gjort det raskere enn dere. Vi har funnet trær og hogne, så vi er på vei dit nå. Skau neste. Da var vi her da. Og dere har funnet deres redskap? Det har vi. Ja. Ja. Har du funnet ditt redskap? Ja, jeg har funnet det skarpeste redskapet jeg har i leiligheten min, som ikke er en knip, og ikke øks, og ikke sag. Ja. Jeg har virkelig ikke peiling i det hele tatt for hva slags verktøy jeg skal gå for, men jeg vet jo at vi ikke kan bruke øks eller sag. Ikke det at jeg har noen av delene i det hele tatt, men det nærmeste har jeg jo kniv da. Men det får vi vel heller ikke lov til å bruke. Det blir for dumt. Jeg ser for meg liksom noe kjemikalier som gjør at bare tre bare etser bort. Krystall. For tre og parkett. Her i boden må du være et eller annet. Ingenting her! Lysestake. Her er jo hard nok, men jeg vil ikke, altså, jeg skulle jo hatt noe spist nå. Det bør jo være spist. Det er liksom, det er altså, borre seg gjennom. Det skarpeste jeg har, som ikke er en kniv. En vinåpner. Hæ? En vinåpner. Skal du hogge tre med den der? Du kødder, du har med noe annet. Hæ? Du har med noe annet. Nei, se hvor skarp, kjenn hvor skarp han er. Ja, pass det. Pass fingeren din. Jeg kommer til å behandle dette treet som en dyr og flott vin. Her er din challenge, og du... Du har med den her. Jeg håper at du har noe litt mer brukende. Jeg vil si at jeg har mekka meg litt bedre enn Chris. Ok. Jeg har tenkt ganske lenge på hva jeg skal bruke som verktøy til å felle det sablet treet. Jeg har tenkt litt på at jeg burde bruke noe som er elektronisk, for jeg er ikke så veldig sterk. Jeg er egentlig ganske svak. Jeg har liksom sett litt rundt. Og her, inn på serverommet vårt, så har vi litt verktøy faktisk. Det jeg tenker på er den her. Oh yes! Ok. Så da slipper jeg å bruke noe styrke som jeg ikke har. Og så kan jeg heller bare putte inn i noen sånne skruver. Og så prøver jeg bare å bore meg inn i treet. Jeg synes det er ganske genialt. Ja. Hvor er det blitt av... Ja, den har jeg bortpå der. Ja, du har det? Ja da. Ja. Nei, det er... Skal vi telles det som to redskaper? Nei, så klart jeg ikke det. Det er jo ett redskap. Det er ett redskap, det! Ok. Skal borre meg inn i treet. Ja, det var faktisk ikke så dumt. Ja, altså. Ikke sant? Ja. Så slipper jeg å bruke så mye kraft, fordi jeg er ikke den sterkeste kniven i skuffen. Jeg kan med sikkerhet si at jeg har det beste redskapet. Ok. Du vet at du ikke har lov til å ha med øks? Nei, jeg har ikke med øks. Nei. Ok, jeg er utenfor kontoret nå. Chris og Victor har dratt hjem for dagen. Det som er at vi har nemlig vært og kjøpt inn litt utstyr til en annen video. Det blir farmen, eller hvem er best i farmenøvelser. Og her... Denne badbanen her er en slegg, ass. Og den har nemlig også en... Jeg vet ikke hvor skarp den her er. Dette er ikke en øks, ikke en kniv og ikke en sag. Så jeg skal knuse tre ned og være den første til å hogge ned det treet. Ok, så da er jeg klar.
Slegge. Jeg skal knuse treet ned. Men hva er det her da? Det er andre siden på slegga. Det er en del av slegga. Det er jo basically. Det er jo øks! Nei, det her er jo... Det her er slegge. Nei, det der er øks. Se hvor skarp den er! Ja, kom, kutt oss. Kutte! Hallo. Nei, ja, ikke gjør sånn! Nei, men hallo. Det, altså, dere der hjemme. Den her. Den her er ikke skarp. Den er skarp! Den er skarp! Men da, men da. Ja, skriv det i kommentarfeltet om her er for likt øks. Er det øks? Det er det, basically. Den er jo flat! Nei, ja, okay, ja, okay, så ja, du skal bare bruke den? Ja, jeg kan godt gjøre det. Ja, også. Ok, greit. Men altså, dette er en slegge, og det er legit. Vi ble enige om reglene, og det at dere ikke kom på noe bedre enn en korkopptrekk. Det er ikke alle som har slegge hjemme! Vi har vist redskapene. Chris, hva er straffa da? For den som taper? Det er alltid straff. Straffa er at taperen må spandere vin på de to andre. Jeg tar den. Jeg tar den. Fant du på den nå? Nei. Nei. Ok. Skal vi begynne, eller? Klare? Ja. Ja. Klar, ferdig, gå! Nå sitter bom fast, da. Det funket veldig dårlig, tror jeg. Neida. Neida. Neida, neida. Oh. What the hell? Det var mye tingene jeg trodde, ass. Slegging. Nani? Omae wa mou shinde iru. Ah, her går du unna, gutta. Altså, Chris, hva er det for noe? Du har så sjukt putt den kvasse siden, du. Nei! Dette er kvasse siden. Nei! Hatte! Nei, se her. Altså, jeg tror det var én gang jeg... Det var én gang jeg tok og snudde den ved duell. Ja, men du... Altså, det er duell. Vi får se, får se. Ja, gi et skikkelig kakk, da. Ja, men hvilken side da? Sleggesiden eller sleggesiden? Riktige siden. Sleggesiden! Den flater i... Den flater sleggesiden, ok, greit. For da er vi med. Ja. Takk, Chris. Da har du verifisert at dette er slegge. Ja, det er slegge, ja. Åja, ok. Ja. Ja, men søren, er jo ikke tid til å stå og se på dette her. Jeg er på en måte skogens bartender. Chris. Se på det her. Det går jo ganske bra, da. Dette er liksom... Det er fin kutting, da. Ja, du har tatt barken, det har du. Hæ? Ja, bark er jo en del av treet, det. Herregud. Kan ingenting, han. Se. Altså, planen er når jeg liksom på en måte kommer langt nok inn, så er det bare å begynne å... Tradisjonell vinåpning. Så vet du. Da er det bare... F***! Han sitter jo fast! Trenger du hjelp, eller? Nei, f***! Ikke... Nei, jeg skal... Du, nei, jeg vil ikke ha noe hjelp! Ok. Det er karma. Som død, så har jeg det skarpeste redskapet. Nå bruker jeg den til å skjenke en av dem for å stjele de andre sine verktøy. Altså, Rob sitt verktøy er ganske bra. Og det sier jeg ikke ofte. Rob! Kom og se! Se da. Ja. Oi, vent. Oi! Hva faen er det deg, Mario? Hæ, det der er jo helt sinnssykt! Det der funket mye mer enn jeg trodde! Den går rett igjennom! Å, fy faen! Det her går akkurat som jeg ble med. Det er ingen boomer som kan si at vi ikke er handy nå, i hvert fall. Chris! Hæ? Det der er ikke handy. Hæ? Hvis ikke dette er handy, hva er det da? Det er en korkopptrekker, vinopptrekker, på et tre. Som jeg bruker med hendene! Definisjonen av handy er at du gjør ting med hendene. Victor,
har snart tatt hele treet. Nå må jeg seriøst skynde meg. Ja, kom igjen da! Fy faen, det her var tyngre enn jeg trodde, ass. Vi forsvarer en hel generasjon her. Hvordan går det med deg egentlig? Å, herregud, Rob! Ja. Altså, hvis han bruker den jævla drillen, så skal jeg bruke den skarpe siden på slegga. Altså, man må jo i hvert fall sette pris på å stå på viljen. Det var stønning. Stønn litt hardere for meg, Rob. Jeg liker å høre det der. Wow. Det ypper meg med meg og mitt rykte. Jeg skal kjenne bussen sige ut av det. Det er over snart. Ja, du bruker øksa, ja. Jeg bruker det. Ja, det er fin øks du har skaffet, det må jo sies. Dette er slegge. Veldig fin øks. Det, hallo. Hvis en viltmann hadde kommet ut i skogen nå og sett det her. Se da, de klyner jo seg i øks! Ja, de gjør det. Nei, de gjør det. Se på en bit av det, det er jo akkurat sånn øks gjør. Hallo, du har en sag som går rundt. Her er ikke noe sag. Jo, en rund sag. Ja, det har faktisk et poeng. Du bruker jo ikke... Vet du hva jeg tenker, mam? Du er fair, og vi er garbage. Å, ja, du er redd for å bli drept, da. Du kan se her, se inne her. Det ser liksom ganske sånn flatt og fint ut inne her, men jeg kommer liksom ikke så veldig langt inn. Det er liksom det som er litt problemet. Er det et vanlig problem for deg, at jeg ikke kommer langt nok inn? En ting er sikkert, jeg kommer ikke på siste i hvert fall. Jeg er litt redd for Victor, fy fader. Hei, vi er en tredjedel gjennom konkurransen. Det er 40 minutter igjen. Hva faen, har vi hatt tid på oss? Vi er en time, ja. Kanskje at det funker nesten litt som en liten motorsag, på en måte, så jeg bruker den riktig. Det der er f*** nærme nå, altså. Hæ? Det der er f*** nærme. Litt til nå, så hogger jeg andre siden. Planen min er at jeg skal falle mellom de trærne her, og vekk fra Chris. Fordi det er faktisk jævla svært. Det er farlig. Datt den jeg nå? Snart! Ah, krampe eller noe sånt. Å nei! Chris har jo fått krampe! Vi må avlyse. Stopp opptaket. Nei, det blir automatisk forfeit. Han har tatt av seg hjelmen. Det er forfeit. Ja, det står faktisk i regelboka. Nei, det gjør det ikke. Det gjør det. Hva faen er det krampe? Hva faen? Jeg tror jeg har slått opp et eller annet. Det er så mye motslag. Hver gang jeg slår, så slår jeg denne tilbake. For denne her, dette er slegge. Den kutter jo ikke. Jeg må seriøst ta det litt roligere. Det er feil! Nei! Taktisk sett. Kødder du? Så vil jeg si at det er feil. Nei! Den har ikke falt. Den er jo ikke på bakken enda. Jo, men... Ja, ja. Kom med en støgge tre! Det er farlig. Takk for meg, og spesielt deg med øksa! I'm done. Jeg får da slegge, men... Hvor langt bak var jeg, da? Åh, pass det! Jeg var 5 slag bak! Det er
kødder ikke! Jeg var 5 slag bak! Det er jo ikke falt enda, da. Well. Rob, det har ikke falt enda. Det der har falt med en slag. Det har ikke falt, se! Det er jo fremdeles på stammen. Det er faktisk fremdeles. Du sa det hadde ikke falt til meg, eller, så du bare å fortsette. Nå. Det er ikke helt HMS der. Jeg er ikke så glad, men... F*** you, Chris! Du skylder oss en vin. Ja, du skylder oss en vin. Jeg trodde faktisk jeg kom til å vinne, Victor. God og bra jobba. Ja, takk. Bra jobba du også. 2-3 felt, da har vi resten av vinteren. Abonner på TV 2.